Hallo, hallo, hallo! Jeg heter Petter Svenning, og jeg lever min drøm. Har du også en drøm du vil leve? Altså, litt drøyt å si hei, jeg heter Petter Svenning, jeg lever min drøm, men det fakta. Og det sånn at jeg vil leve enda mer av min drøm. Så jeg vil videre ut i livet. Jeg vil gjøre mer, jeg vil oppleve mer, jeg vil ha det enda rikere, enda mer spennende, enda gøyere. Har du lyst til å være med på det? Det kan du, fordi vi har en Facebook-gruppe som heter Magisk Morgen. Det betyr ikke at du er nødt til å gjøre det om morgenen, men magisk er at det finnes noen grep, noen nøkler, noen steg for steg for steg å ta fra å gå fra der du er nå. Hvis du kjenner at det noe der du skulle hatt annerledes, hvis du helt sånn, ja, jeg har det fint, jeg skal ikke endre på noe, så ikke se videre, ok? Slutt i det hele tatt og følg meg. Hvis du ønsker å ekspandere, for universet ekspanderer, og hvis du har lyst til å være med i flyten og bli mer, oppleve mer og kjenne mer, da synes jeg du skal gå inn, søker jeg på Facebook her, etter Magisk Morgen, eller bare bruke, hallo, det ligger en link rett ved siden av Peter, har du glemt, et minutt siden jeg la den der. Det ligger en link ved siden av eller over videoen her, så klikker du på den, så ber du om å bli medlem av Magisk Morgengruppa. Den helt organisk, så er det 3700 mennesker som har blitt med på den. Vi har lagt hundrevis av videoer der inne, og av og til gjør vi en utfordring, og da blæster vi på. Og det skal vi gjøre. Vi skal lage en utfordring hvor jeg går live der, hver dag i november, hvor jeg deler med deg hvordan du kan leve drømmen din. Ikke bare drømme drømmen, men leve den. Og hvordan gjør du det? Jo, her noe av det vi skal dekke i utfordringen. Hvordan du kan leve din drøm ved å føle det nå, og hvordan du kan øke nærværet ditt og være klar til å nyte det, og kunne endre det du trenger å endre, i 5 steg. Det skal handle om hva du ikke vil ha, og hva du vil ha. Allerede der vi 5 steg inn. Det handler om å møte motstanden din, og slippe taket når du blir fri fra den. Det handler om å gi slipp på både det du ikke vil ha, men også ideen din om hvordan det du vil ha, hvordan du vil leve drømmen, kommer til deg. Det handler om å virkelig fokusere inn på drømmen din, gjør den krystallklar. Og hvordan ville det føltes om du allerede hadde hatt drømmen? Hva ville du vært takknemlig for om du hadde hatt drømmen? Og hva kan du forresten være takknemlig for nå? Og er du klar for å ta imot drømmen din? Og hvem må du være for å ta imot det? Og da kan du oppgradere hvem du må være. Men hvem er du egentlig? Det essensielt, og der det et gigantisk gjennombrudd som ligger og venter på deg. Hvilke følelser vil du føle? Hva din naturlige tilstand? Og du klar for å leve det nå? Og det så massivt gigantisk akkurat det. Og så handler det om å slippe igjen taket i ideen vår om hvordan, og føle det som om det har skjedd, og gå inn i intensitet og repetisjon og godfølelse, flyt i action og love in action. Fordi det handler om å være her for oss selv, og ikke leve drømmen på bekostning av andre, men leve drømmen ved å gjøre verden til et bedre sted, ved å være her hjertelig til stede, og gjøre en forskjell for andre mennesker. Hvis du ønsker å ta noen steg inn i ditt eget liv, og du åpen for å få inspirasjon daglig, du åpen for å få noen meditasjoner, noen øvelser for å justere inn hvem du og hva du vil, så bli med. Det ikke for sent. Hvis du allerede tenker at, nei, de har holdt på en stund, så det bare bli med inn. Du får tilgang til alt sammen. Så det bare å hive seg på når enn du hører eller ser den meldingen her. Så bare hiv deg med, bli med, og så ser vi om det her noe du kan ha glede av og nytte av og gjøre sammen med meg. Så velkommen. Klikk deg over til Magisk Morgengruppa. Og der får du også ved den første posten, hvor det står i samme skjorte, og det står «Lev din drøm». Du finner en post der, der det står det. Der skal det være en link, og klikker du på linken, så får du tilsendt en bonusmeditasjon du kan gjøre med en gang. Du får varsler om temaene som skal skje den kommende uka, og du får samlet alt det her i et nettkurs, som etter de her dagene, så lagrer jeg det, og så gir jeg deg gratis tilgang til det. Alt dette for at du skal kunne leve drømmen din og føle deg helt amazing. Det norsk og betyr dritbra. Så la oss gjøre det. Da ses vi der. Hvis du likte det her, så gi meg gjerne noen hjerter, gi meg noen tomler opp, skriv tusen takk, så kult, yes, la oss leve drømmen. La oss gjøre det sammen, la oss skape en bedre verden, en mer hjertelig verden. La oss løfte andre, la oss ha det gøy. Skriv kommentarer, gi meg hjerter og del denne videoen hvis du har lyst til det. Og det viktigste at du klikker på linken, blir med i gruppa, og hvis du allerede i gruppa, så klikk på linken og skru på varsler, så du får varsler når jeg går live der. Jeg går live på litt forskjellige tidspunkt, det ikke bare om morgenen, så det behøver ikke være en morgenfugl. Det litt utifra
Når livet mitt åpner seg for det, I og med at jeg har en liten jente på 4 uker, jeg har en gutt på 1,5 år, og jeg har en tøff gutt på 7 år, og jeg har en fantastisk kone, og jeg har et helt bedrift med fantastiske kolleger. Og alle trenger litt på forskjellige tidspunkt, og jeg trenger masse for meg selv. Og dette en del av å løfte verden og gjøre verden til et bedre sted, og det kan vi gjøre sammen. Så blir med inn, lever drømmen din sammen med oss I magisk målgruppa, så har vi en challenge, en utfordring, et eller annet som drar oss opp. I november. Så mellom sensommeren og desember og advent så kommer det en sånn mørk måned. Den kan vi mestre med glede og kjærlighet. Det skal vi gjøre. La oss fylle opp din kopp. Fint, da ses vi da. Klikk deg over til Magisk Morgen. Abonner der på varslinger I gruppa. Og klikk på en link inne der for å få varsler av meg for å bli med og se det live. Masse kjærlighet. Ciao!